Sylvi brukte et lignende sitat som det jeg hadde gått ut med dagen før, som for så vidt ingen reagerte sånn på eller koblet til 22. juli på noe som helst måte. Og det ble jo det styret som det førte til. I denne saken så setter Arbeiderpartiet potensielle terroristers rettssikkerhet foran behovet for å beskytte oss mot terror. Jeg tar ansvar for det jeg sier, og jeg har sagt at den uttalelsen jeg hadde kunne hos enkelte, hvis man ønsker å misoppfatte, og får dette gjenfortalt, så kan det oppfattes som at Arbeiderpartiet generelt sett setter terroristers rettssikkerhet foran beskyttelsesbehovet til nasjonen. Det gjør ikke Arbeiderpartiet. Da kunne vi vært tydeligere på å si at dette gjaldt i den enkelte saken. Her er det stående beskyldninger om at FRP nører opp under det hatet som drepte så mange på Utøya. Det er grove beskyldninger som ikke har rot i virkeligheten i det hele tatt. Vi tar sterk avstand fra høyre ekstreme krefter. Skulle gjerne stått sammen med Arbeiderpartiet for å ta et oppgjør med høyre ekstreme krefter. Men dessverre så mener jeg nå at Støre, måten han har håndtert det på, har skapt en stor splittelse som det ikke var noe behov for. Alle nyhetssaker er kortfattet. Man må være kort i sine uttalelser, og det er helt vanlig å spissformulere sitt politiske budskap. Det er helt klart at i dagens politiske debatt så må man være veldig kort i sine uttalelser.